Morten og Mia. Er dere sikre på at dere har alt sammen? Ja, mamma. Drikke? Ja. Masser av mat? Ja, det har vi. Og min er i den nye matboksen. Og det er veldig lurt, Jumpy. Men da så, ha det fint alle sammen, og ikke glem å fortelle Ski hvor dere skal hen. Nei da, ha det, mamma. Ha det. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg skal aldri miste nøkkelen din igjen, Koptus. Jaså, hvordan vet du det da, Ata? Enkelt. Jeg har tenkt å henge den på en spesiell krok på utsiden av døra mi. Da vil jeg vite hvor den er. Ikke sant, Timba? Hør nå her da. Det er jo en god idé. Det kommer til å virke. Hallo, Skip. Hallo igjen, folkens. Jeg ser ryggsekker. Skal dere på en ekspedisjon? Ja, til Vennefjellet. Også så fint vær da. Ja, og jeg har en ny matboksski. Se! Oi, ja, det må jeg si. Oi, den var veldig blank, Jumpy. Forsiktig. Sol mot den boksen gir så skarp refleksjon. Unnskyld, Ski. Ikke noe problem. Ha det fint da. Jeg skal holde øye med dere. Takk, Ski. Ha det. Se på meg. Se på meg. Se hvor høyt jeg kan hoppe. Da! Er det spisepause nå? Jumpy, det er tredje gang du spør. Du har mat på hjernen i dag. Ikke egentlig. Det er den nye matboksen. Du er veldig spent på åpnen, ikke sant? Kanskje. Hei, se. Vi kan se Ski herfra. Hei, Ski. Hun så oss. Det er veldig, veldig varmt nå. Vi kan stoppe litt. Og ta oss litt mat, kanskje? Ja vel, Jumpy. Du vinner. Kom, la oss finne litt skygge. Vi må passe på å ta med oss all søpla. Hei, den er ikke vår. Ja, du har rett. Men den har ikke vært her lenge, ser du til. Da må det være noen andre folk her ute i dag. Ja, folk som ikke bryr seg om å holde naturen ren. Kan du se noen, Jumpy? Nei, men... jeg ser røyk! Røyk? Ja, se! Der borte! Kanskje det er de andre turgåerne? De må ha tent et leirbål og latt det brenne! Kan vi få slukket det selv? Nei! Det sprer seg for fort! Det er en jobb for brannvesenet. Vi må dra og si fra til Raff. Fortsette nå. Dere får gå og gi beskjed til Raff om brannen. Man skal aldri overlate noen til seg selv når de har skadet seg. Jeg blir hos deg. Jumpy, kan du dra sted og slå alarm? Klart jeg kan! Bare se her! Vær forsiktig da! Ja da! Flott! Der er Ski! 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 Hun kan ikke se meg. Og hun kan ikke høre meg. Hva skal jeg gjøre da? Forklart! Ski sa at sola mot denne boksen ga en veldig sterk refleksjon. Kanskje hun ser dette? Hva kan det være? Jeg tror det er Jumpy med den matboksen sin. Det er et slags signal. Kanskje noe galt? Bobby, noen signaliserer fra Vennefjellet, og jeg tror de kan ha problemer. Takk, Ski. Høres ut som en jobb for Apa og Koptus. Kan du be dem ta en titt på det? Skal bli! Sånn, en ny krok. Nå er det bare å henge nøkkelen til Koptus på den, og så... Og hvor er den? Hvor er nøkkelen? Ski til Apa! Apa, kom inn! Hører deg, Ski. Kom igjen! Mulige
Ambulanse nødsituasjon på Vennefjellet, apa. Bobby ber deg å komme til som å ta en titt. Åh, jeg er på vei. Det er ikke til å tro. Hvor gjorde jeg nøkkelen? Jeg la den her. Jeg vet jeg la den her. Gjorde jeg ikke det? Apa, hvor er du? Kommer, Ski. Et øyeblikk. Åh, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, hvor er den? Åh, Timba. Hvor var det du fant den? Åh, takk, Timba. Jeg må ha mistet den. Igjen. Greit, takk. Nå går jeg. Blir bare større. Og den nærmer seg. Skynd deg da, Jumpy. Det brenner. Apa til Barney. Apa til Barney. Apa til Barney. Apa til Barney. Hører deg, apa. Ok, oppfattet, apa. Jeg vil at du kommer tilbake til brannstasjonen så fort du bare kan. Oppfattet, Barney. Vi kommer med en gang. Her! Her over! Her! Her! Se her! Se her! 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 Jeg skjønner. Jumpy vil at vi skal se der borte. Apa til Tina. Apa til Tina. Jeg hører deg, apa. Personskade på Vennefjellet. Morten har skadd ankelen. Han kan ikke gå, men Mia er hos ham. Takk, apa. Vi er på vei. Bare fortsett, Alfie. Det er en stor brann. Koptus trenger nok full tank. Hvordan går det, Tom? Nesten klar. Litt til, Alfie. Mer. Ok, holder. Det er klart. Hvordan kjennes det ut? Mye bedre. Takk, Tina. Å, se! Der kommer Koptus! Da brenner jo skikkelig! Ok, Abba! Du må gå så lavt du kan og skoslette med vannet. Ok. Venstre! Venstre! Hold on! Rolig! Er den slukket? Ja! Vi klarte det! Yay! Anklen din blir snart bra. Den er bare forstuet. Godt gjort, folkens. Bra jobb. Ikke minst Jumpy for at han slo alarm. Og Mia for at hun gjorde det rette og ikke overlot Morten til seg selv da han var skadd. Da var det jammen bra jeg hadde den nye matboksen! Vet du hva? Det der er et perfekt sted å gjemme koptusnøkkelen. Hva? Bare tulla. Men jeg må tenke meg grundig over hvor jeg skal ha den heretter. Ikke sant, Timba? Rockemysteriet. Jeg vet ikke, men jeg synes ikke dette er musikk. Det er jo bare en masse bråk, ingen melodi og tekst. Hva sa du, Snorkus? Jeg sa, glem det. I dette skramlet kan jo ingen høre med. Vel, vi får gjøre oss klare. Det høres ut som om konserten er slutt. Var ikke det en kul konsert? Ja, men nå skulle jo du vært på vakt, apa. Ja, visst. Kom igjen, alle sammen. Ingen dytting. Kom igjen. Kom igjen.
God morgen, Tonje. Poltus. Ja, og god morgen til deg også, Timba. Åh, vet du, Tonje, ørene mine fungerer fortsatt dårlig etter konserten i går. Au! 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 Er det noe i veien, Bobby? Ja, det er det! Du! Oh. Hva i all verden er det du spiller på? Gitar. Jeg skal bli rockestjerne. Jeg trodde du heller ville gå gradene helt til du ble en politiinspektør. Bobby, vi har fått melding om skader på brannstasjonen. Kanskje hærverk. Jeg tar Poltus og... Nei. Apa kan ta saken. Ikke sant, Apa? I farta! Vi må se på den sirenen din, Skutt. Den rocker ikke helt. Hei, Elfi. Jeg hører det har vært problemer her. Noen som har gjort hærverk. Nei, ikke hærverk. Det var Snorkus. Han rygget inn i garasjen litt fort, og da skulle han ikke ha gjort. Det hadde noe å gjøre med det forferdelige bråket vi hørte. Bråk? Hvilket bråk? Men hørte du det ikke? Det var grusomt. Høgt og skranglete. Lurer på hva som lagde det. Det hørtes litt ut som en gitar. Ja vel. Men hvis det ikke er noe jeg kan gjøre her, så sier jeg adjø. Adjø! Ja. Adjø! Jeg oppklarte saken ganske raskt. Det var slett ikke hærverk. Det var bare Snorkus som tullet seg litt. Men så bra. Så, nå er det tilbake til gitaren. Rock'n'roll! Hva? Gitaren min! Den har blitt stjålet. Nei! Hjelp! Politi! Politi! Vent, jeg er jo politi. Og jeg skal santen meg komme til bunns i dette. Skal vi se. Hva er det første man må gjøre på et åsted? Se etter spor. Aha! Noen sandkorn. Det ser ut som de kommer fra stranden. Kanskje jeg finner flere spor der. Kom igjen, Skutt. Vi har et mysterium å løse. Apa! Hei, det er Apa! Hei, Apa! Vi bygger et sandslott. Ja, jeg kan se det. Det kommer til å bli megafint, for jeg er den beste sandslottbyggeren i verden. Hvor lenge har du bygget på dette sandslottet, Jumpy? Ikke lenge, men det skal bli svært. Men har du sett noen mistenkelige fyrer eller skurker her i dag? Nei, vi gikk hit for å slippe unna det forferdelige bråket. Noen prøvde å spille gitar. Det var grusomt! Apropos den gitaren, så du... Om jeg kunne spille gitar, ville jeg spilt mye bedre enn det der. Jeg ville vært den beste gitaristen i hele verden, hvis jeg kunne spille. Og hva med dere to, da? Vel, faktisk. Så vi noen som oppførte seg snodig? Hvordan så de ut, da? Jeg fikk ikke sett ham skikkelig, Apa. Ikke jeg heller. Han lusket der borte. Bare en liten stund. Nei, dette er jo bare litt tang. Skal vi se. Dette er ikke vanlig tang. Det er sjøgress fra Venneparken. Stakkars lille deg. Ja, jeg tror hun har brukket vingen. Tina! Ted! Hei, Apa. Jeg er på leting etter gitartyv, og sporene leder denne veien. Gitartyv, hæ? Vel, jeg håper tyven hvem han nå er, stjeler den vi hørte før i dag. For et leven. Ja.
Har du sett noe mistenkelig mens du har vært her i parken i dag? Når du nevner det, så jeg faktisk noen mellom buskene der. Han løp sin vei akkurat da vi kom. Interessant. Noen taurester. En definitiv odør av dieselolje, sjø og... fisk. Komplottet blir større. Den du så må ha kommet nede fra havnen. Disse taurestene forteller meg det. Jeg skal fange denne tyven. God morgen, Båthus. Jeg holder på med en viktig etterforskning. Har du lagt merke til noe utenom det vanlige her i dag? Nei. Vel, bortsett fra den forferdelige støyen tidligere i dag, hørtes ut som noen prøvde å kjøre en gitar gjennom en kvern. Ja. Jo, jeg... Og det var forresten en ting. Ja? Jeg så noen borte ved oljetønnene der for en stund siden. Jeg vet ikke hvem det var, men han så mystiske ut. Takk, Båthus. Og denne personen, han hadde ikke en hund med seg, vel? Jeg tror ikke det, nei. Og likevel finnes det hundehår her. Og hvis jeg ikke tar mye feil, tilhører de Timba. Hei, Apa! Senere, Påthus. Jeg tror jeg har kommet til bunns i saken om den forsvunnede... gitaren? Gitaren min! Jaså, så det var du som gjorde det? Nei, Apa. Det var meg. Du? Politisjefen? En gitartyv? På en måte, Apa. Jeg la sporene der til deg. Og du fulgte dem som en ekte profesjonell. Jeg kunne ikke klart det bedre selv. Men, hva? Hvorfor? Jeg ville bare vise deg hvor god detektiv du er. Du er mye bedre til å følge spor enn du er til å spille gitar. Ja, jeg har vel kanskje et stykke igjen før jeg kan kalle meg en ordentlig rockestjerne. Og jeg må jo si, vel, jeg likte å være detektiv. Det var gøy. Men visste alle om hemmeligheten? Ja, de var ikke så begeistret for gitarspillet ditt de heller. Ja, jeg vet det. Du er kanskje ikke en stor gitarrist, Apa. Men som politimann er du en stjerne. Apa, går du og leverer gitaren tilbake til butikken? Nei! Jeg skal øve! Jeg skal bli like god gitarrist som jeg er detektiv! Nei! Jim på Videvanke. Hva er det? Oh, bra! Det er reservedeler for kaffemaskinen. Hva bråker sånn? Har typen din kjøpt seg sportsbil, eller? Høres ganske stor ut. Nei, han lånte Jim for å grave opp hagen. Vi skal dyrke egne grønnsaker og urter. Kanon i det! Jeg elsker grønnsaker. Ja. Spesielt brokkoli. Og spinat! Skal dere dyrke spinat? Du skjønner, det var liten kengu som hadde det. Men du... Kan Morten og Mia komme ut? Jeg... Og for et bråk! De har Jim i hagen sin. Skal begynne å dyrke grønnsaker. Jim! Glimrende! Kålhoder. Jeg elsker... Wow! Utrolig stilig! Hei, Jumpy! Når jeg blir stor, skal jeg kjøre gravemaskin. Den beste gravemaskinkjøreren i verden! Kan jeg få prøvekjøre, Jim? Takk! Beklager, Jumpy. Du må nok skaffe deg sertifikat først. Ja! Ja, jeg har sertifikat! Eller, jeg skal ta sertifikat om noen år! Morten, kan du hente noe å drikke? Dette er hardt arbeid. Joho! Mamma, kan vi få... Mamma,
Mamma, hva har skjedd? Pappa, pappa! Noe falt fra bordet, og mamma har skadet foten. Hallo? Tina? Ja, det har skjedd noe her. Det går nok bra. Det er bare en liten skram. Au! Hun blir snart bra igjen. Vi snakkes! Ha det, Ted! Ha det, mamma! Ha det! Og ikke vær redd! Vi skal ta oss av kaféen! Hjelp! Fort! Jumpy, hva er problemet? Faren deres er på sykehuset med mamma. Å, nei! Jeg startet... Jim startet opp helt av seg selv! Og han er vekk! Hva? Det går bra, Tonje. Apa tar den. Leker han politisjef igjen? Ja. Hver gang Bobby lar han være sjef en liten stund. Åh! Utrykning! Hva er det, apa? Det var Morten som ringte. Gravmaskinen Jim er ute av kontroll. Hva? Hvor? Morten visste ikke, men vi må finne han. Kom igjen, Sparken! En løpt gravmaskin? Ja vel, vi er på saken. Noen kan bli skadet. Ted, vi har en utrykning! Å, Barney, disse bystyremøtene! Mye skrik og lite ull. Au, høres ut som Jim. Han kjører ikke akkurat forsiktig, hvem det nå en er som kjører. Vent litt, det er jo ingen i førersetet. Si at dette ikke er virkelig. Vi kan ikke drømme begge to. Vi bør vel få se om... Gravmaskin på rømmen! Er alle blitt helt gærne? Du glemte en flekk der. Ups, da stemmer. Hva sa du, Barney? Hva for noe? Hæ? Hæ? Jeg trodde du sa løps gravemaskin. Hva sa du? Beklager. Dekningen er elendig. Tom, se Jim og han! Vent litt, Elfie. Jeg prøver å snakke med Barney. Hva sa du? Nei, si det igjen. Tom, det er... Saktere. Tom, se! Se på hva? Han er vekke. Hvem da? Jim, gravemaskinen. Han kjørte. Det var ingen som kjørte han. Hæ? Vi bør dra etter han. Hvis noen har trykket på startknappen hans. Nei, ingen tegn til ham her, Spark. Skit, apa! Kom inn, apa! Apa her! Hører deg, skip! Det er Jim! Jeg har funnet han! Han er rett på vei mot havnen! Men jeg er på havnen, ski! Jeg har ikke sett noen ting! Vent litt! Det høres ut som... Åh! Nei! Stopp! Stopp! Jeg tror ikke han kan! Noe må ha trykket på startknappen hans! Til alle biler! Har funnet rømlingen! Han er på vei mot havnen! Trenger assistanse! Hjelp!
han. Kjør meg foran, Jim. Kanskje jeg kan stoppe han. Ok, Snorkus. Jeg klarer ikke å holde han. Men hvor er... Stopp han! Der er han! Han stoppet! Takk for at du prøvde, Abba. Ingen årsak, Båtus. Det er jo jobben min. Vent litt. Hvordan har det seg at Jim trillet rundt på egen hånd, egentlig? Hva? Jumpy! Ja, hva? Har dette noen ting med deg å gjøre, Jumpy? Nei. Vel, delvis. Jeg bare lekte. Leke inn i en gravemaskin? Det synes jeg var en veldig, veldig, veldig kjempedum idé. Og du må ha truffet startknappen. Unnskyld. Jeg gleder meg veldig til å plante grønnsakene. Og se at de gror. Vi planter når Jumpy er ferdig med å grave opp hagen. Stakkars Jumpy. Jeg tror han bør få litt å drikke. Ser ut som tungt arbeide. Skal aldri, aldri nær en gravemaskin igjen. Aldri!